Hvor det folk vil bo? Hvor det arbeidsplassene kommer til å bli lokalisert i denne regionen? Og her vet vi at Tønsberg har mye å fare med, men det har Gud hjelp med de andre byene i regionen også. Og det er jo problemet. Og de sitter ikke stille og venter på at dere dyrker historien deres. De driver med ting. Konkurransen mellom byer er tøff. Så selv om dere altså har mange kvaliteter, så sitter de andre ikke stille og venter. Moss har også historie, og de utnytter denne historien meget aktivt. De utnytter sin og utvikler sin gågate. De bygger en praktfull videregående skole midt i sentrum. Og de gir 3 timers gratis parkering i sentrum, herr ordfører. Fredrikstad har løst det problemet som ordføreren var inne på, nemlig hvordan skal man kunne kjøre til øyene uten å ødelegge hele byen. Der åpner den nye brua over til Kråkerøy og Hvaler den 8. juni. Dette løser de i Fredrikstad, og de putter parkeringsplassene inne i fjellet. I Drammen så har de løst mye av dette. De har fått sitt høyskolesentrum ved elva. De har rustet opp og bygget om hele kaikantene. De har laget en ny bro. Det har de også gjort i Tønsberg, men du verden hvilken kvalitet de har ført inn i Drammen. Til og med i Skien så går de løs på dette som fylkesmannen er inne på, tettheten, hvor de utnytter gårdsrommene inne i kvartalene og utnytter dette til det beste for byen og med lokale kunstnere. I Larvik så lager de park der de har hatt fergeterminal. Og de bygger spa-hotell ute i vannkanten, og de bygger et flott kulturhus. Dette er alle byer som dere må konkurrere med. Dere må også konkurrere til og med Kongsvinger. Langt inne på skaven, det er ikke noe særlig lenger unna. Hvor Kongsvinger har funnet ut at de skal lage festningsavenyen, som forbinder bysentrum og elva opp til festningen, og lager dette til en strålende, nasjonalt viktig aveny. Og de vil bygge et nytt rådhus, et nytt regionalt kulturhus og et nytt hotell inntil denne aksen. Og Hamar skjønner også at de har en historie, og at de må bruke den historien til noe fornuftig. De har laget en strandpark ut mot Mjøsa, som befolkningen elsker. Og de har til og med, der har de fått en skaterampe som er så fin at ungdommen i byen har blitt enige om at den skal vi ikke tagge på, og det er ganske flott. Og de bygger et kulturhus som nå er kommet inn på kommunebudsjettet. Så med andre ord, dette er noe de andre gjør, og de sitter altså ikke stille. Og hva kan da Kongsberg gjøre for å møte, nei, Tønsberg gjøre for å møte denne konkurransen? Dere har noen sterke kvaliteter, åpenbart. Det er mye å bygge på her. Dere har, som siste innlegg var inne på, en småhusbebyggelse og en historie som det er verdt å ta vare på, en bystruktur. Men dere har ikke hjulpet meg også noen utfordringer, som dere må ta på alvor. Det ser av og til sånn ut. Dere har laget noen hus som ikke er oppmerksom på den målestokken som denne byen er bygget opp om. Dere har noen fraflyttingsprosjekter. Dere har noen dårlige kvaliteter. Dette skal vel heldigvis da gjøres noe med. Måter som hus møter sine gater på. Og dere har et kontinuerlig gravarbeid. Lekre høstvarer, de ligger vel kanskje dypt gravd ned i grunnen her et sted. Så mitt tema og mitt poeng er altså at dette nytter. Vi skal ikke ha noe opphørssalg for hele sentrum, selv om enkelte butikker har det. Det er viktig å gjøre noe med det, og det nytter å gjøre det. Men da er spørsmålet, hva er det vi da konkurrerer om i vår tid? Altså ikke i middelalderen, men i vår tid. Hva er egentlig en by? Og byen har historisk sett hatt 4 roller. Det første er at byen har alltid vært vårt viktigste møtested, det samlingspunktet av sosial og kulturell art. Byen har vært vår viktigste markedsplass. Byen er det knutepunktet der alt dette møtes, knyttes sammen. Og byen er maktens arena. Det er det stedet demokratiet eller de autoritære regimene viser seg frem. Det er der demokratiet utøves. Enten byen er stor og er en hovedstad, eller det er en liten eller regional by. Disse 4 rollene har byer alltid hatt gjennom historien, selv om vektleggingen har vært ulik. Den kan skifte over tiden. Og det vi opplever nå,
og som jeg vil si noen ord om, at vektleggingen mellom disse fire nå de siste 10-20 årene i Norge blitt vesentlig forandret. Vi har vært vant til, og sånne hvithårede planleggere som meg har vokst opp med kunnskapen om at byen arbeidets by. Dette bildet fra London ikke en katedral i bakgrunnen, det en jernbanestasjon. Byen var arbeidets by. Det var der man gjorde ting. Man møttes på torget i Tønsberg fordi man hadde noe å selge fra gårdene. Man bygget skip på havna. Dette var stedet som var funksjonelt, fornuftig. Det var hensiktsmessig. Folk var i byen fordi de hadde noe der å gjøre. De hadde et gjøremål. Vi gikk ikke i byen. I helgene da dro vi ut i marka eller ut på fjorden. Vi røkte aldri på gata. Vi spiste ikke på gata, for det kunne jo tyde på at vi bare drev dank, at vi ikke hadde noe fornuftig å gjøre. Vi altså de perfekte lutheranere når det gjelder bylivet. Vi satt ikke, da jeg vokste opp på landet og kom til Oslo som ung, så fantes det knapt nok benker i Oslo sentrum, for folk hadde ikke noe på benkene å gjøre. De var der fordi de skulle være der. Mye av dette nå endret. Nå har vi fått fritidens by, opplevelsens by. Fordi mye av arbeidet flyttet innendørs, eller skipsverften flyttet til Asia. Det flyttet til noen umerkelige store bokser som ligger noen andre steder. Arbeidsbyen altså blitt mindre synlig, og vi har fått i stedet fornøyelsesbyen og fritidsbyen. Og dette jo ikke så rart, om man ser det på gata i Tønsberg, fordi vi alle har fått, nesten alle, bedre økonomi, kortere arbeidstid, lengre helger, lavere pensjonsalder, løsere definert arbeidstid og arbeidssted, altså mye mer fritid, og vi studenter i årevis. Vi altså blitt flertallet i norske byer har nå flertallet av husholdninger nå mer enn 50% på en voksen eller en voksen et barn. Det altså det ikke kjernefamilien som vi planla for etter krigen. Det ikke det Johan Galtung kalte 1 2 3 4 familien, en ektefelle, to barn, tre rom og kjøkken og fire hjul på bilen, som var hele etterkrigsdrømmen av det vi skulle bygge for. Nå har nordmenn vært ute og reist. Og vi har vært ute og reist, vi har sett at det vi nå gjør i Tønsberg, det har vi lært i Italia og i Spania og på Kanarieøyene. Det går an, det ikke bare italienere og spanjoler som liker å være ute. Også nordmenn der ute. Vi liker å være i byen fordi vi har lyst til å være der. Men så det viktig når vi nå snakker om planlegging å erkjenne at dette en underkjent tradisjon i Norge. Det ikke for ingenting at Nobelprisen i litteratur ble gitt til romanfiguren Isak Sellanraa, nybrottsmannen som brøt seg jord så langt fra folk som han kunne komme. Det var den norske tradisjonen. Isak Sellanraa, nybygger samfunnet Norge. Og da man i 45 skulle flytte bønder og fiskere inn fra Senja til Lambertseter i Oslo for at det skulle bli bankkasserere og forsikringsfunksjonærer hele gjengen, så var det nettopp oppgjøret med ideen om til dels Isak Sellanraa og landsbygda, og det var oppgjøret med den gamle byen som vi kjente ut fra Europa og som vi ville bli kvitt. Vi skulle bygge framtidens Norge sammen. Vi skulle legge vannet i rør eller de store kabler over Hardangerfjorden. Det var det vakre, det var det skjønne. Da var det lys og varme til de tusen hjem. Drømmen om Soria Moria var for oss Obos-drømmen til de to barna. Om blokkene, Soria Moria-blokkene i Torshovdalen i Oslo. Det var det nye samfunnet. Og det var dette vi ville bort fra. Bildet av den europeiske byen, tegningen fra Fleet Street i London fra 1870-årene, trangt, usunt, sykdomsfremkallende, fattig, elendig, forferdelig, bråkete, griser i bakgården, høner i trappa. Alt dette var det vi skulle bort fra. Det moderne prosjektet ville rive ned Grünerløkka, som dere ser her, fordi det ikke kom lys og luft og helsebringende foretak inn i de tette gårdsrommene. Det var dette vi ville ha, det solfylte Lambertseter. Det var hit vi skulle flytte folket fra Senja, da vi skulle bygge den nye norske velstanden, by og land, hand i hand. Det var altså det moderne prosjektet, hvor kropp og sjel skulle finne sammen i visjonen om den nye byen, som vi her brukte Le Corbusiers visjon om Paris som forbilde, hvor han ville gjenreise Paris etter at han hadde revet hele sentrum av Paris på tegnebrettet, så ville han gjenreise det som glitrende, frittstående skyskrapere i glass og stål, og hvor folkelivet
kunne utfolde seg på de store grønne arealene imellom. Det var sakligheten, vitenskapeligheten og planmessigheten som sto i sentrum for denne funksjonalistiske måten å tenke på, hvor hver funksjon skulle ligge for seg, boligene for seg, industrien for seg, rekreasjon, arbeid, undervisning, alt skulle ligge for seg, bare knyttet sammen av et voldsomt trafikksystem som skulle knytte det sammen til en helhet. Altså separert, men sammenknyttet. Og dette ble gjort, og det er typisk nok. Planlegging, og da, slik jeg også har lært planlegging, planlegging ble best gjort fra fly. Fra 2000 meters høyde, for da så det så enkelt og greit ut, alt sammen. Det er det vi kan kalle Brasilia-syndromet, og det var slik det ble seende ut. Ammerud i Oslo, det er planlagt fra stor høyde og ikke nede fra bakken, hvor folk faktisk skulle oppleve det. Og slik holdt vi på utover, helt utover i 60- og 70-årene, i det vi kunne kalle Brasilia-syndromet, som altså er laget fra fly og ikke nede fra bakken. Og så skjønte vi da etter hvert, tror jeg, utover i 80- og 90-årene, at det var noe som har gått feil, at vi planla for det vi trodde var det nye mennesket. Og så har vi vel skjønt at det nye mennesket stort sett er akkurat sånn som det gamle. Med de samme sansene, det samme synet, den samme hørselen, den samme målestokken, stort sett de samme kravene som de gamle menneskene. Og det å lage disse byene fra lufta, det funket ikke. Vi måtte ned i målestokk, sånn som her i Tønsberg, og vi måtte bygge boliger igjen inne i byene, uten å knytte det sammen med motorveier. Vi måtte tilbake til byen, og vi har de siste 10 årene i Norge, gudskjelov, opplevd en voldsom tilbakevending og satsing på bykjernen og bykvaliteten, og det er det disse byene konkurrerer om, og det er her Tønsberg må finne sin utfordring og løse den. Jeg tror at noe av grunnlaget for denne endringen, tilbakevendingen til byen, er at vi har fått et vesentlig endret forhold til hele begrepet kvalitet. Da jeg vokste opp på landet i 40-50-årene, så definerte vi kvalitet som noe som var funksjonelt. Kvaliteten ved et hus var at det ikke regnet gjennom taket eller blåste inn gjennom veggen. Og at det kom varmtvann i varmtvannskranen når du skrudde på. Det var kvalitet, altså at huset gjorde det det skulle gjøre, og at det kostet det det burde koste, og ikke noe mer. I dag, når vi bygger våre boliger oppe i skogkanten, så forventer vi at det ikke blåser gjennom veggen eller regner inn gjennom taket. Og vi kjøper hus uten å sjekke at det er varmtvann i varmtvannskranen, for det regner vi med at det gjør. I dag definerer vi kvalitet på en annen måte, nemlig om det er vakkert, om det gir mening, om det er noe for oss. På boligkonfrontasjonen eller boligdemonstrasjonen på Rådhusplassen i 1955 krevet ett hjem, det var den funksjonelle. Det var enheten, det var tingen de ville ha. De ville ha ett hjem til det norske folk og nedrustning. Det var de store politiske sakene. Boligkooperasjonen i dag averterer på denne måten. Dette er en OBOS-annonse 50 år senere. Et hjem er ikke et sted, det er en følelse, står det i annonsen. Og det er en ganske sterk utvikling, bare på 50 år, at et hjem er ikke lenger et sted, det er en følelse. Altså funksjonalitet er kommet til bakgrunnen fordi vi regner med den. Og nå handler det om at styling selger, som Tønsberg Blad forteller oss. Når Dan Børge Akerø skal vise i Se og Hør at han er en suksess, så viser han seg omsluttet av sin bolig, inklusive altså hans møblerte bolig, inklusive hans møblerte kone, sprakende peisil midt i juli, brennende stearinlys og overstoppede britiske stoler. Dette er et bilde av Dan Børge Akerø slik han ønsker å fremstå, og slik han ønsker at dere skal oppfatte ham. Så nå handler altså kvalitet om fortellinger. Fortellinger om drømmer og om begjær, og det er ikke tingen, men det er sammenhengen det handler om. Det handler altså om ditt liv og dine historier. Eller som her i denne tegningen fra The New Yorker, mannen som akkurat er blitt utnevnt til vicepresident og spør kelleren, hva skal jeg da spise? Du spiser den du er, eller det du er. Du har det huset som forteller hvem du er. Når mine tenåringsdøttere går på byen og kjøper sko, så vet de utmerket godt at når de betaler 1500 kroner for et par Nike-sko, så betaler de 100 kroner for fotøyet, som er laget av noen underbetalte barnearbeidere i Vietnam, og så betaler de 1400 kroner for navnet, brandet, som det heter, imaget, identiteten med Hollywood-skuespillere og idrettsstjerner som bruker de samme skoene. Det er gjort en undersøkelse i København som viser at de butikkvinduene som holder på, som gir størst interesse, det er skobutikkene.
For det vel ingen butikkvinduer som forteller så mye om hvem folk ønsker å være. Som sko. Sko altså ikke lenger noe funksjonelt. På samme måte som en mobiltelefon. En mobiltelefon fra Nokia skjønner Nokia utmerket godt. Det ingen teknologisk innretning. Det et livsstilsprodukt. Det skal fortelle hvem du er. Det var derfor de holdt på å ta rotta på Ericsson, som trodde at dette handlet om teknologi. Så med andre ord, dette branding, som det heter, altså objektene. Og det dette som årsaken til at opplevelsesøkonomien i dag den raskest voksende økonomiske sektor i verden. Den vokser raskere enn forsvarsindustrien, i hvert fall inntil bombingen av Libya. Og det altså opplevelsesøkonomien som handler om opplevelsen av tingen, ikke tingen i seg selv. Det altså film, litteratur, kunst, museum, arkitektur, design, musikk. Alt dette, det den raskest voksende sektoren. Den mye større enn jordbruk og fiske i Norge, det sammen. Som altså produserer opplevelser. Ta fire bilder som viser økonomien i dette. Jeg blitt fortalt at hvis dere går inn på denne utekaféen i Bogotá i Colombia og kjøper en kopp kaffe, så koster den 15 øre. Hvis du kjøper den samme kopp kaffe ute på gata i Egersund, så koster den 20 kroner. Jeg har ikke prøvd det, men jeg tror den koster 40 kroner omtrent på bryggekanten i Tønsberg. Og hvis du kjøper den kopp kaffen i Venezia på markedsplassen, koster den 100 kroner. Prisen på en kopp kaffe har altså steget 700 ganger, men det samme kaffen. I samme mengde, og koppen ser omtrent makende ut. Så det altså det dere betaler for, og verdiøkningen ligger i konteksten, som vi sier, i sammenhengen som den drikkes i, opplevelsen knyttet til å drikke kaffe på det sted og på den tid der du er. Og det det som den nye kreative økonomien. Det altså den som bygger bro mellom høyre og venstre hjernehalvdel. Hvor vi i venstre hjernehalvdel har det vi planleggere har lært at vi skulle drive med. Nemlig der har du det rasjonelle, det fornuftige. Det der det ligger. Mens du i høyre hjernehalvdel, der ligger drømmene og begjæret. Og det handler altså om nå, for byutvikling, handler om å bygge bro mellom høyre og venstre hjernehalvdel. Hvis vi ikke får til det Tønsberg, så mister dere muligheten for å konkurrere ut de andre byene.